Ja, det er ikke lenge nå. Nei, gleder du deg? Ja, det går vel fint. Det går alltid fint. Ja, det er ikke noe dritt ut på. Men, de korta vi skulle skrive, har du skrevet dem? Nei, det går så fint så ordner seg. Ja, da... Men, nå er det vår styr, vet du. Ja. Det ringer her nå. Ja, da er det bare å kjøre på, da. Fyr jeg, vet du. Ja. Kom igjen!
Bra grejer, bra grejer. Jag heter Mats Parton. Det där är min fina sidekick. Alltså, hvis folk som inte vet vad sidekick är, så är det att man står helt stille sån, böjer knäna. Det är en sidekick. Väldigt söt sidekick. Ska vi gå rätt på sak? Får vi leva? Ja. Nå så kommer det någon dansare. Bara Ja, jag vet inte vad det drejer sig om, men nå kommer det dansare. Det är dansmix faktiskt. Kan de komma? Kasper. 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 Stick. Ødelegger hver gang. Tredje gang på en time. Gi en stor applaus til Dansemix. Fantastisk, nydelig. Nå, ikke sant? Vi jo deres kom fram og sier, ikke sant? Tok du den? Ingen tok den. Senere i kveld, når showet ferdig, har vi vært deres kom fram og sa. Kom igjen da, le litt da, litt høyere. Ja, det bra. Men Kasper, hva har du hørt om, eller likt, hvordan sjangre liker du, musikksjangre? Nei, det vel alt fra rock til hiphop til rap til reggae-musikk, det vel. Du har hørt om stoner rock, ikke sant? Nei. Ikke? Du har hørt om heavy metal, selvfølgelig. Ja.
Har du noen gang hørt om stoner metal? Nei, faktisk ikke. Det er bra. Så nå er det et band som har tatt stoner rock, krysset det med heavy metal. Det er tre gutter. Trommisen er faktisk den yngste i hele Østfold som har meldt seg på med UKM. Det fortjener en applaus til seg selv, ikke sant? Vi skal spille en låt for dere. Vi kan introdusere folka. På bass har vi Johannes Torp. 17 år. Gitar har vi Benjamin Rød Hovelsrud. 15 år. Og så kan vi få Alfred Rød Hovelsrud på 12 år inn. Nydelig. Nå er han sånn jøk igjen, kalles det. Gjør jobben min som sidekicker, er det ikke den du sier da? Ja. Neste innslag heter The Annex. We'll be right back.
Ok, folkens. Valgte å inn, ja, måtte sitte i skammekrukke litt etter hvor dårlig Kasper har oppført seg. Det som neste innslag, det jo sånn Halden slash Fredrikstad-band. Så da må man preke litt mer sånn her. Så i resten av introduksjonen her så skal jeg preke veldig mye sånn. Det greit? Det innenfor? Det bra. Neste band. Dem har skrevet en låt helt spesielt til dere. Ikke det bra? En stor applaus da, for nå kommer Plague Doctor. Nydelig! Da skal vi spille en sang som heter Wreck. Og dette da min første gang når jeg spiller med dette bandet, og det blir veldig kult. Det var kult at dere skulle være i Halden, må jeg si. Thank you.
Der skje, der skje, der skje. Ja, dere har dere bra. Nå jeg litt spent på hvor høyt dere kan juble. Så hvis, nei, vent, vent, vent. Hvis vi deler salen cirka i midten. Sånn. Dere skjønner ikke siden jeg på. Han der må jo dele i to da. Ja, ja, sikkert. Ok, skal vi... Hvilke side vil du ha? Ja, jeg skal ha den siden her. Ok, da får jeg vinnersiden, ikke sant? Ja, jeg får vinnersiden. Ja, hvem skal starte? Damene først. Ok, er dere klare? Slå den da, slå den da. Barnejubling. Ja, det er vår tur da. Skal vi banke den ned i støvlene? 1, 2, 3! Vi vant, ok? Nei, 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 nei. Ja, men nå har jeg et spørsmål til deg. Hæ? Liker du JB? Det må jeg svare ærlig på og si nei. Det ikke bra. Du er faktisk gøy. James Bond. Nå kommer en jente som heter Rebecca. Hun skal synge en låt som Adele lagde til filmen Skyfall. Så ta hjertelig godt mot Rebecca Brynelsen. Stand tall and face it all together as sky falls.
What you see, I see. I know I'd never be me without the security of your loving arms, keeping me from harm. Put your hand in my hand and we'll stand. Let the sky fall. Nå ser folkens, koser dere igjen, spør jeg. Hvis ikke det noe mer jubel nå, så spør jeg hver eneste gang etter innslag, ok? Det bra her? Ai, det bra. Kan du ta noe rapp litt for oss? Nei, det... Ja, man. Det tror jeg faktisk ikke lønner uten i nå. Nå kommer det en gutt som skal rappe litt for dere. Som forhåpentligvis litt bedre enn han der. Han heter Mirsad. Han... man må bruke høyre bein på sidekick. Så jeg kan ikke sparke han. Den sangen her, det en sang om fortiden. Fortiden hans. Så gi en stor applaus til Mirsad. For hva? Sier ikke noe mer. Du kan ta deg faen på at jeg drar. Stukket av for flere timer siden. Gått en stund og glemmer den tiden. Glemt nå, har gått så jævla langt forbi den. Er ikke viss å huske uansett. Tiden var så jævla tett. Motiverte meg aldri til å rappe bedre. Alt jeg ville var å leve drømmen på en scen. I stedet ble jeg trist og alene. Nå har jeg fred, var det riktig å flytte vekk et annet sted? Kan beskrive deg for jævlig. Du en dritt helt ærlig. Nå har jeg blitt litt stor. Men hva faen skal du skryte over deg takket være mor? Sånn at du ikke kunne se det da. Du hørte vel aldri på det jeg sa. Ting kunne vært så mye bedre. Men du var for blind til å se det. Din egen feil, du får bare leve med det. En del jeg tåler, nå sitter jeg her og gråter. Rasser ned av meg, jeg skriker ut noen dreier gåter. Tanker som sårer, de tankefulle kveldene. Vet da faen hvor jeg med deg, mest sannsynlig helvete. Tårene gir seg ikke, de kommer bare rennende og rennende. At jeg ikke den jeg var engang, det synes jeg så jævlig skremmende. Alle disse åra, med så mye dritt. Men jeg var sterk, falt ikke et eneste skritt. Ønsket lenge å leve fritt. Ønsker jeg oppfylt nå, jeg kan endelig leve livet mitt. Alle disse åra, med så mye dritt. Men jeg var sterk, falt ikke et eneste skritt. Ønsket lenge å leve fritt. Ønsker jeg oppfylt nå, jeg kan endelig leve livet mitt. Musikk.
Hadde aldri noe imot mamma. Når det kommer til pappa, glemmer jeg aldri de ordene. Heller ikke de klappa. Sitter fast i mitt hjerte, da snakker vi angst, frykt og smerte. Var ikke så snill gutt, så kanskje det var verdt det. Stjelte og røyka, gjorde så mye mer. Skjulte en del ting som jeg aldri sa til dere. Trodde jeg visste hva jeg drev med. Så hva hadde jeg å tape? Livet kan være et helvete, har jeg fått smake. Sverget på å stikke av og aldri komme tilbake. Jævlen hadde klappa til meg hvis jeg åpnet kjeften min og sa det. Så jeg hoppa ut fra vinduet uten å si ha det. Du ga meg aldri en sjanse til å fortelle hvordan jeg har det. Legger alt bak meg og starter livet mitt på nytt. Og jeg skal gjøre alt jeg kan for å ikke ende det stygt. Men hvordan få det til? Jo, denne gangen starter jeg det trygt. Et forsøk er verdt å prøve. Vet ennå ikke alt jeg skal gjøre. Så jeg skriver denne låta, håper du får høre. Alle disse åra med så mye dritt, men jeg var sterk, falt ikke et eneste skritt. Ønska lenge å leve fritt, ønsker jeg oppfylt nå, jeg kan endelig leve livet mitt. Alle disse åra med så mye dritt, men jeg var sterk, falt ikke et eneste skritt. Ønska lenge å leve fritt, ønsker jeg oppfylt nå, jeg kan endelig leve livet mitt. Er ikke noe applaus for meg, eller? Neste så sier du skal komme hit og stå på scenen. Ok, se om du er like stor i kjeften da. Nei, ok da. Neste band er en duo. Akkurat som oss to. Bater. Jeg er den beste. Helt sikker. Ikke sant, jeg er den beste. Jeg synes vitsene mine selv er så dårlig. De er tøffere enn pils, billigere enn cola. Det vil si at han er tøffere enn pils, han er billigere enn cola. Unnskyld. På gitar og vokal har vi Theodor Foyn Skovran. Elsker navnet Theodor, faktisk. Det er noe med at jeg heter det selv. Bak her så har vi Andreas Lillestrand Bukkholm. Eller Facebook, Andreas. Ja, gi en stor applaus til Aika Ramba! Vi er Aika Ramba, og vi spiller garasjerock. Yeah, I'm a man again.
Hei. Spør for siste gang. Alt bra? Ja! Det er deilig. Dæsje! Det som er nå, det at nå har vi kommet halvveis. Så nå det en pause. Dere, ta tid og sjekk på kunsten vi får igjen. Veldig bra. Alle skal gjøre det, ok? Det er ikke, jeg spør dere ikke, dere skal. Okay? Matt, kunsten er like pen som deg. Det sier litt. Og så har vi kiosk. Så alle som har lyst på en kaffekopp, eller en vaffel, eller kake, eller sjokolade, eller potetgull, eller noe ekstra godt å tygge på, så gå og kjøp der, ok? Så nå sier vi... Hei, hei! Hatt en fin pause, eller? Ja. Men, Kasper? Ja, hva du vil for noe? Hvor du igjen? Ja, her oppe, ja. Jeg ser deg ikke helt, ja. Her var jeg, vet du! Hallo! Der! Ja, hva driver du med der, da? Jeg måtte tisse. Ja. Mens du der, kan ikke du leke sånn der reporter? Jo, dæven, Gunnar. Finn en... Finn en person og intervju litt, da. Lasse, vet du. Lasse, hvordan har du hatt det i kveld? Ja, det kommer bra. Du har hatt det bra? Du har koset deg? Ja. Hvem synes jeg var best hittil, da? Theodor? Ja. Au! Ikke meg? Jo. Takk. Takk, Lasse. Gjorde dagen min så mye bedre. Nei! Kasper? Nå det... Vi har ikke tid til mer. Nå har du hatt den 2 minuttene med tøysing. Ja. Ja, trenger sånn 2 minutter i timen, så. Neste innslag. Er et band som jeg har hørt har noen rykter. Noen rykter? Rykter, ja. Ryktene er at det blir stiftet av den godt etablerte skomakeren Thomas Bjørnekvist i 1756. Men det er jo lenge siden. Ja. Det er jo... Ryktet kan vare lenge. Hvor gammel var du da, Mats? Jeg var 5 dager og 58 timer og 26 minutter. Ja. Fikk du meg feilen? 58 timer, det er bare 24 døgn. Ingen tok en... Nå tok dere det. Det er bra. Men det er jo bare rykter. Sannheten er at det er 3 personer. Først så har vi Even, den musikalske krølltoppen. Siden kommer den høye, kjekke, unge herremannen Vetle. Den guddommelige bassisten. Nei, flinke folk. Sist, men ikke minst, den veltrente, legendariske hockeystjerna Christer. Kan ikke du ta og rope navnet om seg? Jo, skal vi se. Det var... Ok, ta godt imot selv. Tile. Et band! Ja. Sirens, and are you up for this? 'Cause you're next on the list. At night the tongues will whisper, it's time to leave, slow down there. I'm inbound, and the world won't stop spinning around and around and around.
will break and people die. It makes me sick. So let's stop this nonsense. Our blood runs thin. Some say it's just a coincidence, but I think it's more than just happenings. We need a reason to live. If our fathers failed, then what does that tell you about God? About God. And water burns when mixed with light. Will break and people die. It makes me sick. So let's stop this nonsense. Our blood runs thick. And water burns when mixed with light. Hearts will break and people die. It makes me sick. So let's stop this nonsense. Since our blood runs there. Ok, flott. Det var første sangen. Den heter Waterburn. På neste, den heter Professional, så vil jeg gjerne ha litt hjelp av dere. Dere har en liten oppgave, det å si fuck you etter at jeg sier fuck you, altså sammen med mine to korister her. Jeg vil at dere skal lage litt liv, litt mer sånn stemning, eller stemning, men prøv å liksom rop fuck you sånn skikkelig høyt, ok? Det blir veldig gøy for både meg og for dere og for alle her. Patos! Bortsett fra foreldre og sånn, de synes ikke det så gøy. Det var dumt. Kan jeg få mer lyd i monitoren, eller? Ja, vi har mer. Gitar og bass. Og litt rann vokal. Vi har tekniske problemer. Er vi klare? Ja. Saturdays, you're living in a box. You waste another day without offering it a thought. And I see you in your pretty house, I see you in your car. But ask your fucking self, it'll really get you far now. I see you amongst professionals, I see you in the news. I see you licking ass and talking real smooth. You're showering in money and bribing all the cops. And deny the world and say that you're not becoming soft now. Look over at, and I said fuck you. Fuck you. I'm never going down, and I said fuck you. Fuck you. I'm never leaving town, and I said fuck you. Fuck you. So this is how it ends, just fuck you. Fuck you. Just fuck you. Fuck you. Fuck you. I'm never leaving town, and I said fuck you. Fuck you. So this is how it ends, just fuck you. Fuck you. And I said fuck you. Fuck you. I'm never going down, and I said fuck you. Fuck you. I'm never leaving town, and I said fuck you. Fuck you. So this is how it ends, just fuck you. Fuck you. Just fuck you. Just fuck you.
as fuck, yeah. Ja. Dere kan godt rope fuck you til meg også, og det gjør ingenting. Fuck you too. Det som nå kommer det en gutt som 14 år. Ja, lite men tøff, det ikke det de sier da? Det det de sier. Og så det stor og stygg. Han 14 år, skal spille en låt som han skrev selv på gitar. Det imponerende. Det hadde hvertfall ikke jeg greit. Gi en stor applaus til Bjørn Niklas Myrvang. Ja, jeg har ikke spurt I denne runden her. Har dere det bra? Ja! Det blir jo sånn bedre og bedre for hver gang, jo. Prøv en gang til. Har dere det bra? Ja! Det sa jo bli bedre og bedre. Nydelig. Nå det jo et band igjen. Jeg liker band, altså. Det catchy. Nå kommer det et band. Det fem karrer fra Holden. Skal spille tung I rapprock, står det I beskrivelsen. Ja. Vi kan jo introdusere dem. Der har vi Stian Sonkran Johansen. Nydelig. Og der har vi Andreas Bukholm igjen. Og så har vi han der, vet du. Det han Petter Svanholm. Og så har vi Berntsen på gitar. Og så jo det Kasper, men det kommer jo en til. Kommer en Kasper til, faktisk.
Gi en stor applaus for Dr. Joe in the Fusion Clinic! Please don't leave me, girl. I say, just stay with me tonight, oh girl. I say, baby, please don't leave me, girl. I say, just stay with me tonight, oh girl. I say, baby, please don't leave me, girl. I say, just stay with me tonight, oh girl. I say, baby, please don't leave me, girl. I say, stay with me tonight, oh girl. I say, baby, please don't leave me, girl. I say, just stay with me tonight, oh. Whoa, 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 whoa. Far out, but that's nothing that we can talk about.
and the world ain't moving forward. Only side by side, you have to choose whether you're left or right. Do you know what you want? Do you know what you want? Do you know what you want? Do you know what the fuck you want? Jeg ser deg ikke. Hvor du? Jeg ser ikke deg heller. Du gjør ikke det? Jo. Nei, jeg sitter med en du der. Koselig. Skal jeg kanskje ta sånn lite mini-intervju av nå? Skal jeg gjøre det, Nilsen? Ja. Skal vi se. Hallo. Jeg ser deg fortsatt ikke, altså. Hallo. Det Ja. Hva heter du? Viktor. Viktor, ja. Er det bra, eller? Det er bra. Du må snakke tydeligere. Det er bra. Litt høyere. Det er bra. Ikke voice crack. Skrik høyt. Det er bra! Det er bra, dok. Det som er at jeg lurer på en ting. Hvem kom du ut for å se på? Dr. Joe. Ikke meg, altså. Nei, det var litt så skuffende. Men skal jeg ta sånn der, hvem er neste mann? Hvem er neste mann? Det er en liten guttegjeng fra Strupe. Vet du hva? Skal jeg fortelle noe morsomt? Den ja. Øver på Låven hver fredag. Såpass? Ja. Det som er at de er 13-14 år. Eller det vil si, de er 13 ut av at en annen er 14. Hva heter du, Kasper? Hva heter du da? Jeg heter Christian. Morgen, Christian. Stor applaus. Ja, ja, applaus. Ja, ha, ha.
Og du, hva heter du da? Ole Øyvind. Ole Øyvind. Og siste mann her da, hva heter du? Theodor. Theodor. Nydelig navn. Jakob. Jakob. I en stor applaus skal spille Next Generation Blue. Ja. Står der inne, vet du, har lyst til å danse til, men synd ingen ser meg. Det liksom, skal jeg vise deg noen moves, eller? Nei, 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 si nei, si nei. Ei, ei, jeg skal, ei, jeg skal si en ting, ei, ei, jeg har hvertfall bedre hånd. Skal jeg skal vise moves? Ei, dere, ei, ei. Dere vet en ting. Hold, hold dem her, hold dem her. Nå, nå har dere gjort, altså. Nå holder dere for øya. Åh.
Bare vent til jeg begynner å leve av det og bli kjendis, så det skal vi danse, tro meg. Nå. Nå kommer en jente som skal synge for dere. Hun skal synge veldig fin låt, synes jeg. Den gir utfordringer og kan få til en bra presentasjon. Jeg liker å gå litt rundt deg. Jeg har merket det. Hun heter Caroline Marie Bø Olsen. Gi en stor applaus! Too close. Oh, did I almost see what's really on the inside? All your insecurities, all the dirty laundry, never made me blink one time. Unconditionally, I will love you unconditionally, and there is no fear now. Let go and just be free. I will love you unconditionally. Come, no. As you are to me, don't need apologies. Know that you are love worthy. I take your bad days with your good. Walk through the storm, I would. I do it all because I love you. Truly free. Will you do the same for me? Bra. Ja, innenfor det. Nå skal jeg gi faen og spørre om hvordan dere har dere. Hvordan har du det? Jeg har det meget praktfull. Hvordan har du det da? Ja, det er bra. Ja, det er bra. Det er sånn er det når du har en nydelig publikum, vet du. Gi en stor applaus til deg selv, da. Alle har vært snille mot hverandre, eller? Nei, vet du. Hvis ikke, vet du hva du skal gjøre? Alle sammen gir massasje den foran seg. Nå, kom igjen. Kom igjen. Gi massasje. Kasper, ordne massasje. Massasje. Massasje, kom igjen. Folk, ja, Kasper, ikke drite ut da. Neste innslag er dem. Det der, Annike Falk Hillestad, kom helt til finalen i andre talentet. Ja. Så har fått med seg en gitarist i tillegg. Så, gi en stor applaus da.
if I said I would break your heart? What if I said all your problems that made me mean? What if I knew I would just rip your mind apart? Would you let me out? Maybe you can stop before you start. Maybe you can see that I just may be too crazy to love. If I told you solitude fits me like a glove, would you let me out? You ought to know where I'm coming from, how I was alone when I burned my home, and all of the pieces were torn and thrown. You should know. What if I said I was just too young? What if I said I was built on bricks of carelessness and crumbs? What if I said I'd be gone before I could come? Would you let me out? You aldri lei den brillen her. Kjøpte vi stå på Joker, 20 spenn. Ser du noen forskjell? Han glitter her ute! Han matcher meg øredobber. Å, så fint. Jeg ser ikke dritt med det brillet på. Nå så vi tilbake til ikke noe musikkerslag. Jeg liker å gå frem tilbake, ok? Musikkinnslag ikke noe mer akkurat nå. Nå det rytmisk gymnastikk som kommer på agendaen. Skal du gå så frem tilbake? Du går, jeg går. Sånn funker det. Nei, nå skal vi ta imot en turner. Ja. Gi en stor applaus. En stor applaus til Thea Mille Skogheim.
The snow glows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Gjøre det vel. Hei. Hei! Ja, vi har jo vært deres kom frem og sier. Nå det ikke lenge enn til vi har vært deres kom frem og sa. Den der kommer til å gjensøke meg hele livet. Det var så morsomt at jeg glemte å le, rett og slett. Trynet ditt morsomt, ok? Ja. Jeg så glad. Men over til noe seriøst. Nå kommer en gruppe som kaller seg Hæ. Exakt. Nei, de skal ha et teaterstykke, litt teaterstykke. Kommer fra dramalinjen i Halden. Stykket heter Jeg har det bra, ja altså. Gi oss et applaus til Hæ! Jeg har det bra. Jeg altså... Jeg bare føler ikke helt at jeg passer inn. Jeg skeiv. Jepp. Der sa jeg det. Det som ingen vet andre enn jeg. Jeg annerledes. Jeg sånn. Jeg vet det vanlig, naturlig, ja, fint liksom, men jeg klarer ikke å få det inn i hodet. Få meg selv til å tro at jeg kan være sånn her. Alle rundt meg mener det feil. Mamma, pappa. Jeg prøver å se på meg selv, prøver å se det fine, men jeg ser det ikke, så jeg gjemmer meg bort i store klær, bak pulten, bak et påklistret smil som alle ser ut til å tro på. Mamma spør om jeg ikke snart skal få meg kjæreste. Om jeg snart skal få meg kjæreste, mamma! Jævlig morsom vits, men om du ikke har lagt merke til det, så tilbringer jeg faktisk mesteparten av tiden min alene på rommet. Jeg hater kroppen min. Jeg hater trynet mitt. Jeg prøver å se meg selv i speilet, prøver å se det fine. Men øynene mine, de ser det ikke. Øynene mine, de ser seg selv og ser skam. Selvforakt og redsel. Se her. Se. Se, mamma. Du vet ikke, men jeg ødelegger meg selv. Jeg forelsket en jente.
og heter Amalie. Går i parallellklassen. Hun det fineste menneske jeg vet om. Når hun går forbi meg i gangen på skolen, på et til klasserom eller kantina, eller, så det som om noen kaster steiner inn i hjertet mitt. Og det så utrolig herlig. Og så veldig, veldig feil. Feil! Men jeg skal prøve å skjerpe meg. Jeg skal rette meg opp i ryggen og se meg selv i speil og si: Dette fikser du, Katarina. Du akkurat som alle andre. Men det jo ikke det! Og det hater jeg. Men jeg har det bra, jeg altså. Jeg har det bra, jeg altså. Men jeg gråter hver kveld. Jeg så veldig trist. Jeg vet jeg ikke burde være det. Jeg burde være glad. Jeg har hele livet foran meg. Jeg bare 17 år gammel. Men jeg klarer ikke. Marie, 17, og deppa. Marie, 17, og utbrent. Marie, 17, og vi dø! Du vet, når du bare vil ligge under dyna for alltid. Ikke gjøre noe, ikke leve. Når alt feil, og alt vondt. Når ingenting skremmer meg mer enn morgendagen. Alle tankene overvelder meg. Og det som jeg faller ned. Og jeg klarer ikke å holde meg fast i noe. Jeg så sliten. Så utrolig sliten. Og redd. Jeg får det ikke til. Og jeg vet jeg burde snakke med noen. Jeg burde si det til noen. Men jeg klarer ikke. Og jeg kunne ønske noen kunne komme bort til meg og spurt, har du det bra? Og så kunne jeg sagt, nei, jeg har det ikke bra. Men det ikke sånn det fungerer. I stedet så smiler jeg og sier, jeg har det bra, jeg altså. Jeg har det bra, jeg altså. Eller, det kommer an på hva man definerer som bra. Bra som at jeg lever et sunt og friskt liv, og bra som at jeg er overlevelig. Overlevelig å være det konstante presset. For tynt å være tjukk, men for tjukt å være tynn. For smart å være dum, men for dumt å være smart. For pent å være stygg, men for stygt å være vakker. Jeg kan våkne opp en dag og tenke, i dag, Sofie, i dag ser du bra ut. Og så føles alt så utrolig lett. Ja, dere vet den følelsen når alt er som det skal, og du tenker, dette her, det blir en bra dag. Og så borte. Like fort som det oppstod. Vær deg selv. Hva den du vil være? I faen hva alle andre tenker. Men jeg jo det. Jeg jo meg. Hver eneste dag blir jeg minnet på at jeg skal være meg selv. Så hvorfor blir ikke jeg da akseptert for den jeg Men jeg har det bra, jeg altså.
Den var fin, eller? Den har jeg ikke sett før. Det som nå, nå det den stunden som har kommet. Det dessverre ikke flere innslag. Dessverre. Det trist. Men nå skal juryen, eller vurderingskomiteen, som jeg liker å kalle det litt pent, ta og gjøre en avgjørelse som jeg tror kommer til å bli veldig, veldig tøff å finne fram til. Jeg skal minne på Ung Ungdomsfestival. Det tingen. Det viktig å få med seg. Det 18. april her i Halden. Jeg greier ikke å ha beina i ro, altså det helt utrolig. 18. april. Da skal også UKM Østfoldmønstringa, fylkesmønstringa, skal være her 18. april. Alle bør møte opp. Det blir jo på en måte en ekstra pause, så nå skal jo dem gjøre seg klar. Og hva kan man gjøre da i pausen? Da kan man ta seg en tur ut i gangen og se på den nydelige kunsten som står der. Eller kjøpe noe i kiosken. I hvert fall, ja. Ja. Det nydelig. Da snakkes vi om en drøy halvtime. Ok?